Det har jo gjort noe med meg å bli forsøkt drept for det jeg står for og det jeg tror på. Oppi der, sprekken der, gjemte jeg meg. Så hadde jeg tatt opp telefonen og ringt til politiet. Og jeg husker jeg sa bare sånn her, jeg tror vennene mine er skutt, jeg tror kjæresten min er skutt. Dere må bare komme. Jeg leste et intervju med deg der du sa, jeg ble skutt fordi jeg var AUF-er. Så enkelt og så brutalt kan det sies. Gratulerer AUF med en så helstøpt ny leder. Jeg hadde aldri tenkt liksom, i de baner at jeg skal være leder for AUF. Mitt navn er Kamsi. Jeg er varaordfører i Oslo. På et eller annet tidspunkt skulle jeg begynne å drive valgkamp. Det var surrealt, fordi det var jo folk som stod på lista som døde. Jeg tror jo kanskje ubevisst av og til da, at jeg er litt ekstra anspent når jeg er i situasjoner som er politisk. Da. Jeg kan skvette veldig hvis noen plutselig går inn i formannskapssalen. Det er veldig vanskelig å akseptere da, at man skal være redd ennå. Utført de andre ungdomspartiene. De går liksom bare rundt og er nervøse liksom for sine ting, mens vi er liksom alltid så redde for sånn at vi skal bli angrepet i tillegg. Liksom. Men det er vel bare noe vi må godta, at vi har det handicappet. Velkommen! Er dere klar for leir, eller? 22. juli kommer til å være en del av vår historie for alltid. Vi i AUF, vi gir oss aldri i kampen for våre verdier. Som aldri vil dø. En sol som farger himmelen.